Velkommen til denne forelesningen som hører til kapittel 7 i boka Gud med en feel good. Og det handler om det ondes problem. Og hva det ondes problem? Ondes problem et uttrykk som vi bruker på forskjellige måter, så det kan handle om ulike ting, ikke sant? Hva kan vi gjøre for å bekjempe det onde, eller hvorfor gjør mennesker så mye vondt, eller hvordan kan vi trøste de som har det vondt? Og det ondes problem brukes om mange ting, men her skal vi konsentrere oss om en litt sånn mer teoretisk forståelse av det ondes problem, hvor det da sånn at det virker som det en motsetning mellom på den ene siden å tro at det finnes en god allmektig Gud, og på den annen side at det finnes lidelse i verden. Så nå ikke så psykologisk og sjelesørgerisk og trøsten og eksistensiell og så videre, det mer sånn teoretisk når noen bruker det som et argument mot at Gud finnes og sier du kan ikke tro at Gud finnes, det selvmotsigende, det nemlig en motsetning mellom at det finnes lidelse og at det finnes en god allmektig Gud. Det det vi skal vurdere nå da. Og hvorfor dette et problem? Jo, det sånn at hvis du setter opp at Gud finnes, at Gud god og at Gud allmektig, så synes det da å motsi at det finnes ondskap og lidelse. Fordi man ville forvente at en Gud som god vil at ikke det skal være noen ondskap og lidelse, og en god Gud som allmektig kan sørge for at ikke det noen ondskap og lidelse, og da burde det liksom følge at det finnes ingen ondskap og lidelse, men det gjør det altså. Og derfor synes det å være en motsetning. Nå skal jeg kikke på mulige svar på en sånn innvending, men jeg skal si noen litt sånn generelle ting først. Og det første at hvis man har en teori om noens problem, hvordan det henger sammen med dette, så betyr ikke det at man har svar på liksom konkrete, vonde hendelser, hvorfor det skjedde. Det noen som spør meg, liksom, hvorfor skjedde den ulykke, eller den bilulykke, eller den stormen og sånn. Men de som jobber med noens problem, ingen mener å ha liksom et konkret svar på konkrete ting, sånn som det, at liksom, jeg vet hva Gud tenkte i akkurat denne situasjonen. Det mer en sånn generell teori om hvorfor skapte Gud en verden der lidelse mulig i det hele tatt. Men ikke noen som mener å kunne, det bare sånne amerikanske TV-evangelister sånn, som sier dette jordskjelv skyldtes den synd, og det bare sånn spekulativt tøyt som man må la være å gjøre. Så dette mer en sånn generell teori om hvorfor finnes det lidelse i verden i det hele tatt. Og hvis man da finner et godt svar på noens problem, så bør jo ikke det at verden blir bedre, at det onde blir godt og så videre. Det jo fortsatt ille, vi må fortsatt gjøre alt vi kan for å bekjempe det onde og så videre. Men det har da med det der om kan man fornuftig tro at det finnes en Gud, eller det liksom ufornuftig og irrasjonelt å tro at Gud finnes og god og allmektig. Vær da litt obs på at det ikke alltid det passer å komme med sånne teoretiske teorier, fordi noen ganger når folk er liksom midt i en vond situasjon og har opplevd noe fælt, så trenger de trøst, de trenger noen som der og lytter og så videre, de trenger ikke masse teorier om jo, men jeg tror Gud tilot dette for de sånn og sånn, det kan bare føles og gjøre det enda verre. Da sitter man og kjenner på dette konkrete var meningsløst. Og da vil jeg ikke ha servert noen teorier. Det som om, også om noen hadde liksom mistet et barn for eksempel i fyllekjøring, og sier liksom, hvorfor skjedde dette? Og sånn, så kan du si jo, fordi sjåføren var full. De er ikke interessert i sånne forklaringer. Og sånn. Det er ikke det som passer da. Selv om man kan bli liksom forvirret, for kanskje de sier liksom, å, hvorfor skjedde dette? Hvor var Gud? Man kan liksom rope det. Og så høres det ut som man stiller spørsmål, men egentlig er det bare et rop og en klage. Så man må liksom være litt, vise litt klokskap og føle seg litt fram, og noen ganger så passer det å diskutere noens problem og ulike teorier. Andre ganger så er det noe annet som trengs. Så det kan man være litt obs på også. Og for å ha sagt det også, så tenker jeg at det er liksom viktigere selvfølgelig at man gjør noe mot det onde enn at man bare driver og tenker på det. Så det er liksom det praktiske svaret på noens problem er jo å gå ut og gjøre gode ting. Men igjen, det er interessant, og for noen så henger jo det teoretiske og det eksistensielle veldig tett sammen. For noen er det liksom, ja, kan jeg tro at det finnes en Gud? Kan jeg tro at jeg møter igjen disse da etter døden? Og så videre. Det har også følelsesmessige konsekvenser, dette teoretiske, så det er interessant å tenke på det. La oss nå si at du ikke finner noe godt svar på noens problem. Er det da ufornuftig å tro at Gud finnes? Jeg vil svare nei, fordi alle store livssyn, alle store teorier, de har noen uløste problemer ved seg. Det gjelder alle, uansett hvilket livssyn du måtte ha. Men det gjelder også med sånn filosofiske eller vitenskapelige store teorier, ikke sant? I vitenskapen så vil nesten alle, i fysikken, så godtar alle fysikere både Einsteins relativitetsteori og kvantemekanikken, men de motsier hverandre. Så alle skjønner det er noe feil, er det noe må fikses, men inntil videre så tror vi på dette. Eller i filosofi, så er det mange filosofer som tenker fri vilje, at mennesket skal ha fri vilje og moralsk ansvar, det synes
hvis verden determinert, så virker det som at det ikke kan stemme. Men hvis verden indeterminert, så virker det som at det heller ikke kan stemme. Så vi skjønner ikke hvordan det henger sammen, men vi tror likevel at vi har fri vilje, at vi har moralsk ansvar, vil en del si da. Så dette liksom ikke uvanlig, men man prøver å finne svar på det. Og det det jeg også da foreslår at man bør gjøre i dette tilfellet. Så da skal jeg prøve å si noe om hva som kunne vært en løsning på dons problem. Men hva betyr det å komme med en løsning her da? Jo, det betyr altså å vise at det ikke trenger å være en motsetning mellom å tro på en god og allmektig Gud, og at det finnes lidelse. Fordi det betyr ikke at jeg har det endelig rette svaret, det trenger ikke å bety det, men det betyr at hvis da en ateist sier, åh, du tror noe selvmotsigende, så kan man svare, nei, fordi det kan være på denne måten, og det ikke selvmotsigende, eller kanskje finnes et enda bedre svar, men uansett, man har vist da at ikke det selvmotsigende å tro på Gud, så det det som ligger i å være en løsning her da. Og da skal jeg prøve å komme til med en sånn løsning, men jeg skal si hva, før jeg begynner, altså hva er det som er liksom kjernen I det ondes problem, teoretisk forstått? Hva er liksom det vanskeligste? For det liksom mange spørsmål som egentlig henger litt sammen, ikke sant? Hvorfor griper ikke Gud inn oftere? Eller hvor kom ondskapen fra? Eller hvorfor blir noen helbredet, men ikke andre? Eller det liksom veldig mange sånne små delspørsmål som henger sammen. Men en sånn kjerneproblem dette spørsmålet da, hvorfor skapte Gud I det hele tatt en verden der lidelse mulig? Hvorfor skapte Gud I det hele tatt en verden der lidelse mulig? For veldig mange som snakker om noens problem, snakker kanskje om liksom at Jesus har lidet med oss på korset, eller I himmelen blir alt godt, eller det Satans skyld, eller menneskes synder, og så videre. Men hele tiden kan du da si, ja, men hvorfor lavde Gud I det hele tatt en verden der lidelse mulig? Hvorfor lavde han ikke bare himmelen med en gang? Altså, hvorfor lavde han en sånn verden hvor det var nødvendig å sende Jesus, og så videre? Så veldig mange svar på noens problem svarer ikke på det som liksom en sånn kjernenøtt da. Hvorfor skapte Gud I det hele tatt en verden der lidelse mulig? Men noen prøver å svare på det også. Og nå skal jeg presentere en teori som jeg lavet der som heter Keith Ward, og så har jeg noen, gjøre noen vrier på det på slutten da, som litt annerledes enn Keith Ward da. Men han, sin teori, har som utgangspunkt at Gud ønsker å skape en selvstendig verden. Og en selvstendig verden, det betyr både en verden som liksom, I stor grad liksom går av seg selv, og hvor ting oppstår, og blomster og trær og dyr og galakser og alt mulig sånn, men også en verden hvor da selvstendige vesener kan oppstå, at det kan oppstå sånne som oss, som kan liksom gjøre frivalg, og som kan forme vår egen karakter, og som kan være med å bestemme hvordan jorda skal være, og som kan oppdage ting. Og, altså en selvstendig verden. Ikke selvstendig I betydning at ikke vi trenger Gud, for altså, det Gud som holder oss I livet og sånn, og får alt til å eksistere. Så sånn sett det ikke selvstendig, men selvstendig på den måten da, så at jeg har liksom mye fri område, at ikke det Gud som styrer og bestemmer alt som skjer. Og la oss nå tenke at det utgangspunktet da, at Gud ville skape en selvstendig verden. Hvordan måtte da den verden være? Jo, for det første så måtte den være lovmessig. Altså det kunne ikke være alt var tilfeldig, alt var kaos, for da ville vi ikke kunne ha selvstendighet eller ha fri vilje. Vi ville ikke kunne gjøre noe valg og planlegge ting, fordi hvis jeg skal bruke min fri vilje og velge, nå skal jeg gjøre sånn, da må jeg vite at hvis jeg gjør sånn og sånn, så skjer det og det da. Hvis jeg, for eksempel hvis jeg tenker, nå jeg tørst, nå har jeg lyst til å drikke litt vann, for da kan jeg bli utørst. Hvis det sånn at jeg går bort til vannglasset, så blir det til gift, og så eksploderer det, og hvis jeg ikke aner hva som skjer, så har jeg jo ikke noe fri vilje som jeg har noe bruk for. Så verden må være lovmessig for å være forutsigbar, for å kunne gi oss selvstendighet og fri vilje. Stort sett så må den altså være styrt av naturlover. Men den kan ikke være så styrt av naturlover at det bare en mulig fremtid, det bare det som skjer, det må skje. Hvis det var så styrt og så bestemt, så ville vi ikke kunne ha fri vilje og selvstendighet. Fordi hvis alt som skulle skje I mitt liv var allerede fastbestemt av naturlovene før jeg ble født, så ville jeg ikke hatt frihet og selvstendighet. Det jo, frihet og selvstendighet handler jo nettopp om å kunne være med og påvirke hvordan fremtiden blir. Så det må være det som kalles for indeterminisme. Og det egentlig bare det motsatte av determinisme. Determinisme, da naturlovene styrer alt som må skje, bare innen fremtiden mulig. Indeterminisme det motsatte. Og det nødvendig, for da det mulig at vi kan være med og påvirke hva fremtiden blir. Men denne indeterminismen, den har da noen ulemper. Altså det nødvendig forutsetning for fri vilje og selvstendighet, men det betyr at diverse tilfeldigheter kan oppstå. At det kan oppstå sykdommer, virus kan mutere og så videre, det kan oppstå naturkatastrofer, stormer og alt mulig sånn, fordi ikke alt fastlagt og bestemt på forhånd, og tilfeldigheter spiller inn. Indeterminismen vil da kunne skape en del lidelse, og vi mennesker bruker vår frivillige til å gjøre onde handlinger.
Og så det da sånn at selv om Gud kan gripe inn noen ganger, så kan ikke Gud gripe inn hele tiden dersom det skal være en selvstendig verden. Så dette legger en del av begrensninger på hvor mye Gud styrer. Og da kan du jo si, hvorfor i verden skulle Gud da skape en sånn selvstendig verden? Kunne han ikke heller skapt en verden hvor ikke det var noe lidelse, hvor han grep inn hele tiden, og så videre? kunne ikke Gud bare skapt oss i en verden uten noe lidelse? Og da svarer Keith Ward som følger. Da må du være liksom med på et tankeeksperiment da, hvor han sier at du og jeg, vi kan bare bli til i denne verden. For det det å bli født i denne verden, da vi ble født av de foreldre vi hadde, alt mulig sånn, det det som gjør oss til de vi Da får vi den kroppen vi hadde, vi opplever det, det som vårt liv, og det som hele oss, det den historien vår i denne verden. Så derfor sier han det som om, hvis jeg sier, jeg skulle ønske jeg hadde andre foreldre, så det egentlig ikke mulig. Fordi hvis to andre hadde fått barn, så hadde de jo ikke fått deg, da hadde de fått en annen. Så du bare den som hadde de foreldrene, og som i de relasjoner du Det det som har gjort deg til den du Det feil å tenke, siden vi liksom en sånn svevende sjel før vi ble født, som tar bolig en kropp, og så går du ut igjen. Sånn det ikke. Vi en kropp som har en hjerne, som bevisst, men det en helhet. Men den blir til når du blir født i denne verden. Så Gud kunne ikke skapt Atle som står her, eller du som sitter og ser her, i en annen verden. Det hadde ikke vært mulig. Han kunne skapt noen andre i en annen verden. Men vi, du og jeg, hvis vi skulle eksistere i det hele tatt, så måtte vi bli født i denne verden. Disse betingelsene, sånn, for det er det som har gjort oss til det vi Da kunne du jo si at så kunne man innvende mot det da. Ok, hvorfor skapte han da oss i denne verden med lidelse? En sånn høyrisikoverden, hvor mye lidelse kan oppstå. Kunne han ikke heller skapt en sånn lavrisikoverden, hvor ingenting vondt kunne oppstå? Greit, kanskje ikke han kunne skape oss der, men han kunne skape noe andre. Hadde ikke vært lurer av Gud å bare skape engler i en god verden, i stedet for å skape oss mennesker i en verden hvor lidelse kan skje. Hadde ikke da det vært bedre at han skapte noen andre i stedet for oss? Ja og nei, kan man svare på det. Fordi, og her har ikke egentlig Keith Ward, han kommer ikke med noe konkret svar da, men jeg sier det ligger liksom implicit i hans teori. Gud har på en måte skapt en sånn lavrisikoverden, som himmelen og englene og Gud, og kanskje liksom barn som dør i mors liv kommer rett dit og så videre. Det finnes allerede en sånn lavrisikoverden. Så spørsmålet var, burde Gud nøye seg med å bare skape den, eller burde han også skape en verden som vår, hvor det da mer risiko for at lidelse kan oppstå? Og da foreslår jeg at det bra at Gud skapte ikke bare en sånn himmelverden, hvor det bare var noen engler som hadde gått, men også vår verden. Og hvorfor det? Jo, for det første fordi det vår eneste mulighet til å bli til, og få tilbud om frelse så at vi også kan komme til den gode verden. Men også fordi det godt for Gud å ha ikke bare en type fellesskap med en type vesener et sted, men at flere forskjellige vesener kan eksistere, som man kan ha forskjellige typer fellesskap med, hvor det kan skje mange gode ting, og hvor vi kan virkeliggjøre en del sånne unike ting som vi bare kan gjøre i en selvstendig verden, da, hvor vi har liksom mer sånn ansvar og kan gjøre andre ting. Da. Så fordi Gud vet at han kan tilby, oss at vi kan få komme til himmelen, og at den eneste muligheten at vi må bli til her først, skape oss selv til personer som så kan ta imot dette tilbudet, så det godt at Gud gjør det. Han kunne ikke spørre oss før vi eksisterte, vil du bli født i en sånn verden? Han måtte liksom ta det valget for oss. Og det på samme måte som vi også tar det valget for våre barn, hvis vi velger å få barn, så tenker vi håper jo at de får et godt liv, så vi gjør det. Det kan jo være de får et ondt og fælt liv, at vi ikke burde ha fått barn, men altså, vi gambler, mens Gud kan vite at jeg kan gi dem et evig liv hvor de kan ha det godt, selv om de kanskje får det vondt i 70 år, så kan de liksom etterpå, det liksom den nødvendige betingelsen da, for at de skal så kunne leve evig og ha det godt sammen med det. Så fordi Gud da ikke liksom valgte enten eller, men valgte begge deler, så tenker jeg at det forenlig med å være god og allmektig. Så derfor blir det konklusjonen, at hvis det sånn som jeg har beskrevet her, så det ikke noen motsetning mellom å tro at det finnes en god og mektig Gud, og at det finnes lidelse i verden. Det kan være at det finnes et annet svar på noens problem som bedre enn dette, men det i alle fall noe man kan si da, hvis en ateist sier du tror noe selvmotsigende, nemlig at Gud god og mektig, og at det finnes lidelse i verden, så kan du si,
Det ikke selvmotsigende, for det kan være at det for eksempel på denne måten, som jeg nettopp har beskrevet nå, eller kanskje på en annen måte. Så da har man I alle fall gitt en løsning på et ondt problem, I betydning man har vist at det ikke nødvendigvis noen motsetning mellom å tro på en god og mektig Gud, og at det finnes lidelse I verden. Og det var det jeg hadde å si om det ondes problemet.